President, mitt spørsmål går til utenriksministeren. To ganger så har det norske folk gjennom folkeavstemning sagt nei til norsk medlemskap i EU. Det har vært et klokt valg som har tjent norsk økonomi og det norske demokratiet godt. Vi har kunnet beholde norsk selvstendighet og handlefrihet på viktige områder. Innenfor fiskeripolitikk, landbrukspolitikk, handelspolitikk. Vi har beholdt den norske krona og en selvstendig pengepolitikk. For snart to år siden sa flertallet i Storbritannia det samme som flertallet i Norge har sagt to ganger, at vi ikke vil være med i EU. Britene var ute av EU for å gjenvinne nasjonal rådrett og styrke demokratiet. Som et land som har valgt å stå utenfor EU, bør vi ha stor forståelse og heie på britene i prosessen. Brexit gir store utfordringer, men også store muligheter til å forsterke samarbeid med en viktig alliert og vår nærmeste handelspartner. I møte med dette så har regjeringen opptratt særdeles uklokt. Først advarte Erna Solberg britene mot å gå ut av EU. Så følte ikke britene Erna Solberg sitt råd, men valgte likevel å gå ut. Så ville ikke Norge være med på å sende invitasjon til britene om å bli med igjen i EFTA. En har stillet seg negativt til å starte forhandlinger med Storbritannia om en ny avtale etter brexit, og har lagt frem en Europastrategi på 26 sider, der ordet brexit er nevnt én gang. Alle initiativ fra Senterpartiet om en mer positiv holdning overfor Storbritannia, for eksempel gjennom å invitere britene tilbake til EFTA, har blitt avvist. Så kan en plutselig denne veka her lese i britisk media at den norske statsministeren ikke bare er positiv til at britene skal inn igjen i EFTA, men også at britene skal inn i EØS. Og derfor så er det grunn til å spørre, hva er det som er Norges strategi? Er det å advare britene mot å gå inn i EØS, eller er det å invitere dem inn? Ja, president, her var det mye man kunne ta tak i. For det første så er det jo helt feil at Norge er negativ til forhandling med Storbritannia, snarere tvert imot. Men for at Storbritannia skal begynne å forhandle med Norge før de er ute av EU, så må de søke EU om å kunne gjøre det. Det har de ikke gjort, og derfor så må vi vente med våre forhandlinger til de er ute av EU, med mindre de da ønsker å levere en sånn type søknad. Det andre er brexit. Strategien omhandler vårt forhold til EU og vår strategi om samarbeidet med EU. Storbritannia skal ut av EU, derfor er det naturlig at strategien ikke bruker veldig mye tid på brexit, fordi vårt forhold til EU kommer ikke til å endres av brexit, men vårt forhold til Storbritannia gjør det. Og det er nettopp derfor vi også jobber tett med Storbritannia, og vi er opptatt av gode løsninger, også overgangsløsninger som skal gjelde for Norge. Og president, vår holdning har vært klar hele veien. Vi er åpne for å vurdere en løsning med et EFTA-medlemskap, og dermed også EØS-medlemskap for Storbritannia. Men vi må være klar over at det har ulike sider. Det har fordeler og ulemper for Norge. Vi har to veldig ulike størrelser på økonomien og innretning på økonomiene. Vi har litt ulike interesser, kanskje spesielt på landbrukssiden. Men president, først og fremst så er jo dette ting vi ikke har ønsket å spekulere i, fordi britene selv gjentatte ganger har avvist en EØS-løsning. Og hele poenget med den brittiske brexit-modellen er jo at de ønsker seg ut av det felles regelverket. Og det felles regelverket er en forutsetning for å kunne være med i EØS. De ønsker ikke å være del av det indre marked. Vi har vært veldig opptatt av integriteten til det indre marked. De ønsker mindre fri personbevegelse. Det er en forutsetning for å kunne være med i EØS. Så fra vår side så har vi sagt at dersom Storbritannia og den brittiske regjeringen endrer sitt standpunkt, så er vi selvfølgelig med på å diskutere det. Men det er altså ikke per nå en aktuell problemstilling, rett og slett fordi britene gang på gang har avvist at de ønsker en EØS-modell. Gjelsvik? President fra den norske regjeringen og den norske statsministeren så har kommet ganske tydelig advarsler om EØS. Før britene gikk ut av EU så sa blant annet Erna Solberg at Storbritannia med sin gamle imperiumstankegang skulle tenke seg å være medlem av en organisasjon som i utgangspunktet betød at mange lover og regler ble vedtatt andre steder og så implementert direkte. Det tror jeg ikke er en aktuell sak for dem. Og det her er jo veldig i tråd med det som også sentrale britiske politikere sier. Theresa May, statsministeren, har jo kalt EØS for ikke-demokratisk bærekraftig. Labour-leder Jeremy Corbyn var minst like klar i forrige veke når han sa at EØS vil ikke gi oss noe makt til å forhandle. Vi vil bli mottakere av regler vi ikke har laget selv.
Det er jo nettopp EØS i et nøtteskall. Men når Erna Solberg i britisk media sier som argumentasjon for EØS at det vil kunne gi oss forhandlingsstyrke på vår side, og det vil kunne forenkle norsk adgang til Storbritannia. Vel, det kan jo en få med EFTA-medlemskap, og er noen positiv til å få britene inn i EFTA fra norsk side. Utenriksminister Eriksen Søreide. President, for det første så tror jeg nok man skal lese både brittiske og andre medier av og til med et våkent øye for at et brittisk medium i denne sammenheng kan ha et ønske om å få ut posisjoner både fra norske og andre politikere som ikke nødvendigvis er, hva skal vi si, undersolgt i alle fall. Og det statsministeren her har sagt har vært helt konsistent og tydelig med det vi har sagt hele veien. Det er spørsmål vi er villige til å vurdere sammen med de andre EFTA-landene, dersom det skulle vise seg å være en aktuell problemstilling fra britenes side. Men de diskusjonene som i den grad har vært diskusjoner i Storbritannia om EØS-tilknytning, som den diskusjonen som var i Overhuset nå for ikke lenge siden, har jo ikke nevnt EFTA med ett ord. Og det må jo være en forutsetning. Altså, de kan jo ikke knytte seg til EØS-avtalen uten å da være medlem enten av EU eller EFTA. Derfor så er vår holdning fortsatt den at skulle britene endre posisjon, skulle britene ønske en EØS-løsning, så skal vi være med på å diskutere det. Men det er altså ingen tegn som tyder på at britene ønsker en EØS-tilknytning.